bilder forteller noe. Akkurat så ord forteller noe, forteller bilder noe. Magiske bilder, altså, er det vi skal snakke om. Det er et av de eldste bildene som mennesker har lagt. Jeg tror kanskje at det er blitt laget for å få lykke i hjerten. Og bevegelsen i bildet, den oppstår med at håret hennes flagrer. Alle disse stoffer flagrer. Og så her er et bilde jeg har malt. Det jeg ville få til med bildet var å lage litt sånn uhyggestemning. Og det har jeg malt. Det heter I skyggen av lyset. Så merkelig tittel. Noen som kjenner igjen det sverdet? Ja. Det er Star Wars-sverd. Hvordan er det deres magiske bilde ser ut? Og nå skal dere få lov å male. Først skal du finne ut hva stemning du vil forklare i bildet ditt, eller uttrykke. Hva følelse det skal være i bildet. Og det kan dere uttrykke bare med farger og måten du har malt det på. Så har vi med oss noen sånne figurer. Flere enn de, og sånne overhead-prosjekter, så vi kan liksom projisere de opp. Ja, så det aller første du gjør, det er å begynne å lage en bakgrunn, sant? Og da skal det bare være farger. Så det er veldig mange måter å gjøre det på, og ingenting er feil. Så male så blir det bra. Kanskje denne gangen du skal male inni, eller? Kjempebra, det så går an.